I dag klarer de jo ikke en gang å dyrke i vanlig cash-pinkpota nede i Kina. Og det viser jo bedre det at landbrukspolitikken, den har vært feilslått ifra dag 1. Ja, da er jeg helt... Men da er du gjerne enig med dette her også. Da må du gjerne enig med dette her også, Jonas. Hvem kan du ikke drikke olje? Rete penger. Landbrukene er det viktigste vi har. Ja, men Jon, om Nelson Mandela har betydd mye for sørafrikanerne, så har ikke Ivar Medos betydd mindre for strilene. Nei! Nei! Det var hovedet på han!